Aker stadion så har vi hatt storskjerm siden 2012, og så har vi hatt LED-boards siden 2013. Disse der har jo gjort veldig god nytte for seg, men nå så vi at det var klart for utskiftning. Så det vi gjorde før årets sesong, det var at vi inngikk en avtale med vår gode samarbeidspartner Reklameservice, som vi har vært partner her i over 40 år. Molde fotballklubb er veldig mye eksponert på TV, og for våre samarbeidspartnere som er synlige på ledden, så er det viktig at bildet er sylskarpt og godt. Og det har vi fått til sammen med Reklameservice nå, og de nye skjermene gir et vanvittig sterkt og godt bilde som øker eksponeringen for partnerne våre. Vi skal ha den fineste stadion i landet, og vi skal ha det beste anlegget i landet, og da er det viktig å ha gode LED-boards. Så vi er veldig, veldig godt fornøyd med det dere ser her nå, med nye reklameflater for partnerne, og opplever at den synligheten det gir partnerne våre er utrolig bra. Den totale leveransen inkluderer 258 meter med digitale stadionskilt, samtidig to nye storskjermer på totalt 85 kvadratmeter, levert av vår nøkkelpartner Unilumin, som nå er en av verdens største LED-produsentene. De nye skjermene kan skilte med dobbelt så høy oppløsning som den forrige, samtidig høyere lysstyrke og kontrastnivå. Og under kamp så vil TV-bildet være veldig klart, stabilt og fargerikt når det filmes med høyhastighetskamera. Vi har samtidig også gjort store oppgraderinger på infrastrukturen her, og integrasjonsmuligheter mot andre systemer. Nå har Aker stadion et av de mest avanserte LED-skjermene som er tilgjengelig i dagens marked. Vi kjenner godt publikum, sponsorene og klubben sine behov, og vi leverer en komplett pakke med totalansvar for drift, innholdsstyring og vedlikehold. Reklameservice har gjennom nærmere 20 år jobbet med å bygge opp spesialkompetanse om digitale skiltløsninger, LED-baserte storskjermer og det som hører med av program og maskinvare. Unilumin har vært med oss hele veien på små og store prosjekt rundt omkring i landet, og det er naturligvis ekstra kjekt å kunne få gjennomføre et prosjekt i det formatet her på hjemmebane. I godt samarbeid med flinke folk i klubben og hos andre lokale leverandører. Det nye anlegget legger et veldig godt grunnlag for videreutvikling av publikumsopplevelsen på stadion. Med det siste innen skjermteknologi og mange muligheter for ytterligere digitalisering.